Oppgave 2. Det dreier seg om kovarians. Tabellen nedenfor viser sammenhengen mellom pris og etterspørsel Y av en vare. Prisen X her, som vi kan legge merke til, er oppgitt bare i tall uten enhet, eller uten benevning. Og etterspørsel Y, som er da et antall. Vi skal finne i oppgave A, finne SX, SY, SXY og RXY. Og her er SX det samme som standardavviket til X, SY standardavviket til Y, SXY er kovariansen mellom disse, og RXY er den tilhørende korrelasjonskoeffisienten. Så la oss starte med å finne i oppgave A SX. Og for å regne ut SX, så trenger vi gjennomsnittet X-bar. For å finne standardavviket SX, så trengs gjennomsnittet av X. Så la oss finne den. X-bar er per definisjon det samme som 1 over n ganger summe 1 til n av XY. Det er altså definisjonen. Deretter kan vi sette inn tall, og da får vi X1 71 pluss X2 47 pluss X3 23 pluss X4 27 delt på antallet, som i dette tilfellet er 4. Sett inn i kalkulatoren og får 42. En strek foran, en strek bak, siden dette er en mellomregning. Og dermed så er standardavviket, da har vi alt vi trenger for å regne ut det, som er SX. Og standardavviket, det er ingenting annet enn kvadratrota av variansen SX i andre. I den sammenheng så vil jeg minne dere om at kvadratrota av noe, det er det samme som dette noe opphøyd i en halv. Det er ekvivalent til skrivemåter. Det ene skrivebåten er like bra som den andre. Og deretter kan vi sette inn definisjonen på variansen, som er kvadratrota av 1 over n minus 1 ganger summe i er lik 1 til n av xi minus x bar kvadrert. Og kvadratrota av det. Når det er gjort, da kan vi sette inn tall. Og da får vi kvadratrota av n minus 1, som altså 4 minus 1 er i tilfellet her. Og så får vi x1 som er lik 71. 71 minus gjennomsnittet, som er 42 kvadrert, pluss X2, som er 47, minus gjennomsnittet, som er 42 kvadrert, pluss X3, som er 23, minus gjennomsnittet, som er 42 kvadrert, pluss X4, som er 27, minus gjennomsnittet, som er 42 kvadrert. Og alt sammen skal vi ta kvadratrota av, sette det inn i kalkulatoren, og får 22. To strek bak, og to strek foran. Vi skal også nå regne ut SY, og det gjør vi som før. For å regne ut SY så trengs gjennomsnittet av Y. For å regne ut SY så trengs gjennomsnittet av Y, så det vi er nødt til å finne, gjennomsnittet av Y, som er 1 over N summe gir lik 1 til N over YI. Og etter vi skrev den generelle formelen, så kan vi sette inn tall som blir Y1 er 58 pluss 106 pluss
154 pluss 146 delt på 4, setter vi det inn i en kalkulator og får 116. En strek bak og en strek foran sier det er mellomregning. Og dermed kan vi regne ut standardavviket. Og det er altså SY som er kvadratrota av variansen, som er lik kvadratrota av 1 over n minus 1 ganger summe i er lik 1 til n av YI minus Y bar kvadrert. Det er den generelle formelen. Og så kan vi sette inn tall som er lik kvadratrota av Y1 58 minus Y bar som er lik 116 kvadrert pluss Y1 som er lik Y2 mener som er lik 116 106 minus gjennomsnittet som er 116 kvadrert pluss Y3 som er 154 154 minus gjennomsnittet som er 116 kvadrert pluss det siste Y4 som er 146 minus gjennomsnittet som er 116 kvadrert. Og hele dette skal deles på n minus 1 som er 4 minus 1 i dette tilfellet. Så setter vi det inn i en kalkulator, og da får vi 44. To strekk foran og to strekk bak. Så skal vi regne ut kovariansen. Kovarians. Og kovariansen, da slår vi opp i formelsamlinga og finner at kovariansen, som er et mål på samvariasjon, den er definert ved følgende formel. 1 over n minus 1 gange summe over i fra 1 til n av xi minus x bar gange yi minus y bar er lik. Og nå kan vi sette inn tall. Og da får vi 1 over 4 minus 1 og så en stor parentes. X1 minus x bar som er lik 71 minus, og x bar det var 42 gange y2 som er lik y1 som er lik 58 58 minus gjennomsnittet til y som er 116 pluss x2 som er 47 minus gjennomsnittet som er 42 y2 som er lik 106 minus gjennomsnittet som er 116 pluss x3 som er lik 23 minus gjennomsnittet som er 42 gange y3 som er 154 minus snittet som er 116 pluss fjerde og siste x4 27 minus snittet som er 42 og til slutt y4 som er 146 minus snittet som er 116. Hake parentes slutt. Så satte vi det inn i en kalkulator, og vi får altså tallet minus 968. To strek bak og to strek foran. Problemet med kovariansen SXY er at den er vanskelig å tolke. Dette er blant annet av følgende to ting. Det ene er det at SXY er enhetsavhengig og gir dem ulikt resultat om vi regner i timer, minutter eller sekunder, eller om vi regner i dollar, kroner eller pund. Det andre er at
størrelsen SXY slik som den står, så kan gi både store og små tall som vi må sammenligne med andre tall for å kunne si noe fornuftig og for å kunne forstå dem bedre. Og for å gi en mer precis tolkning på graden av samvariasjon, så bruker vi ofte derfor å regne ut korrelasjonskoeffisienten RXY. Og det skal vi gjøre nå. Hvor KF, korrelasjonskoeffisient, den altså per definisjon RXY gitt ved def. SXY delt på SX ganger SY. Og vi kan gjerne også en typisk språkbruk her at den normalisert på standardavviket til X og standardavviket til Y. Og så setter vi inn det, og da får vi altså SXY er jo minus 968 delt på SX, det fant vi jo i oppgaven foran. Den var 22. SY fant vi også i oppgaven foran, og den var 44. Og når vi setter inn her og regner ut på kalkis, så får vi nøyaktig minus 1, to strek foran og to strek bak. Og det at den her har minus 1 har en spesiell tolkning, nemlig at det er sterk negativ korrelasjon. Det vil si at store x hører sammen med små y. Og vi kan si noe mer enn bare det, for når det er minus 1, da er det faktisk en lineær sammenheng mellom x og y. Og en lineær sammenheng og en lineær funksjon, det er altså en rett linje. Så med andre ord, det er en lineær sammenheng mellom x og y, den lineær sammenheng i dette tilfellet, mellom pris og etterspørsel. Ark 4. Så la oss da gå på neste oppgave, som er oppgave B, som sier: finn en eksplisitt sammenheng mellom pris X og etterspørsel Y. Og i den sammenheng så er det en fotnote her, som vi kan se litt nærmere på, der det står: bruk topunktsformelen gitt ved denne ligningen. For når vi nå vet flere punkt på linja, altså vi vet fire punkt på en linje her, så er en rett linje entydig bestemt. Og derfor så kan vi velge to vilkårlige punkt. Vi kan for eksempel velge punktet x1 lik 71, som vi ser her, og tilhørende punkt y1 lik 58. Og vi kan for eksempel velge tilhørende punkt x2 som er lik 47, og y2 som da er lik 106. Det er to tilfeldig valgte punkt på den linjen her, og da bruker vi topunktsformelen, to PKT-formel, som sier det at da er sammenhengen mellom y og x, x og y gitt ved y minus y1 er lik y2 minus y1 delt på x2 minus x1 gange parentes x minus x1. Det er formelen. Og så nå tar vi bare og setter inn da for x for y1 og x1 her og her og der og der. Og da får vi y minus y1 som er lik 58. Og så setter vi inn for y2 106 minus y1 som er lik 58 delt på x2 som er 47 minus x1 som er lik 71 gange parentes x minus x1 som er lik 71. Og da kan vi regne ut for eksempel det tallet her for seg selv, sette det inn i en kalkulator, og da får vi at det her er samme som minus 2.
Og da får vi at y minus 58 er lik minus 2 parentes x minus 71. Og da får vi her y minus 58 er lik minus 2 ganger x. Minus og minus gir pluss 2 ganger 71. Det er 142. Så kan vi ta den karen der og flytte over for å få y alene. Og da er y lik minus 2x pluss 200 blank. To strek. Så dette er altså et eksplisitt uttrykk for sammenhengen mellom etterspørsel y og pris x. Og den eksplisitte uttrykket kan vi finne siden det her har en korrelasjonskoeffisient som er minus 1. Oppgave C. Hvilken av de to figurene nedenfor kan potensielt beskrive sammenhengen mellom pris og etterspørsel for dataene i tabellen i en kort begrunnelse for svaret? Det har vi jo nesten svart på nå, for vi har funnet ut at RXY er minus 1, og i det tilfellet så er det altså en linjær sammenheng mellom X og Y. Og når det er en linjær sammenheng mellom X og Y, så betyr det at det er i rett linje. Og da vi ser på figuren, så ser vi at dette er rett linje, og dette er ikke rett linje. Så da er det nødt til å være figur A. Med andre ord, RXY er lik minus 1. Og sammenhengen mellom X og Y er linjær. Det vil si at det er figur A, to strek, som potensielt kan beskrive sammenhengen mellom X og Y i den tabellen.